Madrox. Murdochs presenterer en forsinket julespesial. Tidligere på dette har skjedd så langt. Jeg har lyst til at du skal være ny moren min. Det er ikke mora mi, gutt. Stikk deg, vet du. Nå kom jeg, mor. Hvorfor tror du det? Nei, jeg er barten, kanskje. Jeg har håret. Og sokkene. Nei, jeg er ikke det. Jeg er engelen Ariske Abriel. Du er jo ikke engang Aris. Jeg må kjefte. Du skal få et barn. Jeg fikk jo akkurat et inni meg. Jeg vet, det er det barnet du skal føde. Og den gutten er der Führer Hitler, eller Satan, som han også kalles, sitt barn. Oi. Jeg visste han var jævlig, men ikke jævelen. Nei, skjønner jeg. Jeg kommer sikkert som en liten overraskelse, men det er en by som heter Berlin-Tilhem, og der er det en stall, og der skal antikristen Ole bli født. Og hva får jeg igjen for det? En sigarettpakke. To! Avtale. Så det er sånn som alle 2-5 skulle ha vært, da. Dere! Hva er det? Olga. Har blitt mor! Ja, ikke sant? Men vi må gå og besøke det da! Så derfor er jo noen raser bedre enn andre. Åh, ja, faen er jeg på? Olga, du skal føde antikristen Ole 3 år i en stall i byen Berlin-Tilhem. Ole? Olga skal føde Ole? Det stemmer. Hva faen, brorsen? Men uansett, dere må komme dere ned til barn og knelle for deres nye hersker, Ole 3 år, hvis ikke kommer dere til å oppleve smertelse, lidelse og døde memes i all evighet. Da har vi kanskje ikke noe valg, da. Nei. Ja, ja. Da får vi dra, da. Kom for ned, kom kake! Kake! Kom kake! Unnskyld, hvor er vi nå? Nå flyr vi akkurat over Berlin-Tilhem. Ok, flott. Han har vært på alle sammen, og skal vi lande. Oi, heldigvis landet vi rett ved siden av Olga. Ja, det var litt av et julemirakel. Oi, se, vi kom i tide, dere! Hva faen er dere her? Skal jeg liksom føde den der jævlen mens dere ser på? Se før, bror. Å, fy faen! Shit, så støy du der. Kan vi få holde ham? Dere kan få ham? Wow. Snoopy-doop, alle sammen, håper det tok med gaver. Nei, fuck, det glemte jeg. Det glemte jeg også. Fuck, det glemte jeg også. Ups, det var synd. Hvor er vi nå? Jeg har ingen anelse. Nei. Så søt en gutt, ja. Ha en gledelig jul. Hilsen alle oss på Murdochs.